Patrick Heian Johansen. Driver drifter Graveservice Vestfold AS. Kjører mye gravemaskin og lastebil og jobber ute da. Akkurat nå så bygger vi golfbane. Noen ganger, noen dager så klarer jeg meg jo helt alene, så da har jeg kanskje ikke det behovet. Og andre ganger så trenger jeg flere folk, og da har jeg jo flere jeg kan ringe til og dra med på lasset. Og få med noen hva som kan være litt forskjellige ting i sykdom eller litt utenfor annet vanlig miljø, så er dem er kanskje veldig egnet til å være med på det som jeg driver med. Følge med litt i lokale samfunnet. Og liker folk som er litt praktisk da. Det må de må tørre å bli sølete og møkte på ena, for å si det sånn. Vemund Skalleberg heter jeg. Jeg er 22. Jeg jobbet 3 uker vel. Men det er ikke, det er jo litt sånn innimellom når vi har behov for ekstra folk som er med Patrick. Jeg har jo muskelsykdom som gjør at det er litt vanskeligere å ha fulltidsjobb i anleggsbransjen og hoppe opp og ned i grøfter og forskjellig. Men å kjøre maskiner og lastebil og sånne ting, det er ikke noe problem, og det er ting jeg trives med, så det er jeg er villig til å jobbe så lenge jeg får etter. Ellers så har jeg med meg en ny. Nikolai Romstad. Og han har vært med nå, ja, siden i sommer da. En dag i uka. Og det går veldig bra, så jeg er potensiell ny mann.